Kan du ta ut støpslet? Hvorfor det? Det kan begynne å brenne. Nei. Hva det verste som kan skje hvis du bare tar den ut? Fornøyd? Ja, sannsynligheten for at du havner alene forlatt I Amazonas om du trekker ut støpsle vel noe sånn som 0,00001%, mens andel branner som har elektrisk årsak 40%. Skru helt av, eller trekk ut støpsle.